President. Høyre kommer denne gang ikke til å delta i emisjonen i SAS. Situasjonen i selskapet har utviklet seg fra vondt til verre gjennom de siste par år. Og emisjonen i fjor, hvor få av forutsetningene lot seg innfri eller gjennomføre, hverken når det gjaldt resultatforventninger eller kostnadsreduksjoner, inngir ingen tillit til at man får det noe bedre til denne gangen. I 2009 mente man at selskapets strategier var realistiske, at avkastningen skulle bli markedsmessig. Det var uoppnåelig. Nå mener selskapet, styret og de samme konsulenter det samme som for et år siden. Det er dessverre liten grunn til å tro at dette vil slå til, og det blir feil, å fortsette å legge offentlige midler inn i et selskap med så liten evne til oppfyllelsesgrad. Både styret, ledelsen og eierne må bære et betydelig ansvar for at man må hente inn slike betydelige beløp av skattebetalernes penger hvert år. Ledelsen og styret fordi de ikke har hatt gjennomføringsevne, og eierskapsutøvelsen fordi det ikke er stilt klare krav til selskapets styre om å oppfylle de målene man har blitt enige om. Det er en sannhet med betydelige modifikasjoner at den internasjonale flybransjen er rammet av krise. Flere flyselskap har fremgang, og det er svært mye som tyder på at andre selskaper tilpasser seg markedsendringer, tilpasser seg konkurranse og tilpasser seg nye kostnadsbilder på en helt annen måte enn det SAS med sitt statlige eierskap i 3 forskjellige land og med mange kulturer kan greie å få til. Det viser seg ved at driftsunderskudd har fått utvikle seg uten intervensjon fra hverken eier eller styre. Det er talende når intensjonen om kostnadskutt på 500 millioner nesten strander og bare så vidt kommer på plass kort før Stortinget skal behandle saken. Og i enda større grad at man ikke skaffet seg fullmakt til å oppta obligasjonslånet med konvertible obligasjoner, da den opprinnelige proposisjonen ble sendt Stortinget, men måtte komme halsende etter med en tilleggsproposisjon. Som komiteens leder har gitt uttrykk for, så ble da dette raskt og greit håndtert av komiteen. Det er grunn til å sette spørsmålstegn ved om ikke en slik type eierskap over tid også er med på å svekke et selskap ved at det ikke ageres raskt nok, og at interaksjonen mellom de 3 land ikke er god nok til å være i stand til å kunne eie et moderne flyselskap i knallhard internasjonal konkurranse verden over 24 timer i døgnet. Det er min oppfatning at det er uholdbart å fortsette med bruken av penger i selskapet. Selskapet må finne andre markedsmessige løsninger som ikke innebærer ytterligere bidrag fra staten. Bidrag som også lett kan oppfattes som konkurransevridende, eller bidra til å opprettholde lave prisnivåer over tid som ikke er bærekraftige. Det er det komiteens leder kaller forvitring når man ikke vil delta i denne typen emisjon. Men jeg tror at med mer markedsmessige løsninger så vil man motvirke forvitringen. Da vil man sette et helt annet press og et sterkere fokus på å gjennomføre smertefulle kostnadskutt og rasjonaliseringer hvor alle de impliserte måtte delta. Å lene seg til den statlige honningkrukken er ikke alltid like prestasjonsfremmende. Høyre har, som det vil fremgå av innstillingen, ikke noe imot at den statlige eierandelen eventuelt reduseres ved bruk av et konvertibelt obligasjonslån, og vi støtter det. Det er imidlertid grunn til å legge merke til at regjeringen og regjeringspartiene i proposisjon 79 S sto fast på at den statlige eierdelen skulle være uforandret. Så i løpet av noen dager så tvang nøden selskapet og eierne til å endre sitt prinsipielle standpunkt til dette med utvanning, og det at man tidligere var imot nedsalg, så er det nå ok. Men som sagt, vi har ikke noe imot det. Jeg har bare lyst til å minne om at de konvertible obligasjonene fungerer på en slik måte at når det går bra med selskapet, så får långiverne gevinsten. Når det går dårlig, så sitter staten med regningen. Så sier regjeringen i proposisjonen, og regjeringspartiene slutter seg til i innstillingen, at man bør inngå i en større industriell konstellasjon, eller at man kan tenke seg å selge hele eller deler av statens aksjepost i SAS, selv om ikke det høres helt sånn ut av innleggene vi har hørt her i dag.
Hvis man virkelig ønsket dette, og virkelig ønsket å utøve et kraftfullt og aktivt eierskap, så synes jeg forslaget fra Høyre og Fremskrittspartiet om nedsalg, salgsfullmakt, gir anledning nettopp til å utøve en slik type eierskap. Og det er også i tråd med hva den svenske regjeringen har bedt Riksdagen om, og hva den danske regjeringen har signalisert. Dette gir regjeringen en mulighet til å agere raskt og profesjonelt, og nettopp det er kanskje et par av de kjennetegnene som dette eierskapet så langt ikke har hatt. Til slutt, noen ord om Widerøe. Denne selvstendige delen av SAS representerer viktig infrastruktur for Distrikts-Norge. Det hørte vi nettopp i en replikk fra Senterpartiet. Jeg regner med at det er dette regjeringspartiene tenker på når de et par steder i innstillingen skriver om at man ved et eventuelt fremtidig salg, som de nå ikke vil gi fullmakt til, må ta hensyn til distriktspolitiske og samferdselspolitiske hensyn. Widerøe er et selskap med sunn drift, gode resultater, antagelig bedre underliggende drift enn det resultatene viser, gitt en bedre kostnadsstruktur. Og det viser seg da faktisk at komiteen er samlet i sin bekymring for dette selskapet, og ikke minst for det tilbudet det kan gi i distriktene. Og hvis så er tilfellet, så håper jeg at regjeringspartiene, og også statsråden, gjennom et aktivt eierskap, som det ofte kalles, vil vurdere å ta opp og se på og skille ut dette selskapet. Det vil kunne styrke det gjenværende SAS, og det vil ikke minst kunne styrke de distrikts- og samferdselsmessige hensyn i Norge. Og ikke minst, det vil også bety mye for de nasjonale interesser her hjemme. I SAS-samarbeidet så har jo ofte de svenske og de danske interesser vært sterkt preferert. Jeg tror at tiden er kommet til å forlate forblommede vendinger, lange prosedyrer og vente-og-se-holdninger. Nå kaller situasjonen på handling. Departementet har en handlingens mann som statsråd. Vi har foreslått å gi ham slike fullmakter som handlingens menn trenger, og det er åpent for å stemme på det, president. Jeg tar også opp de forslag som vi måtte ha fremmet alene eller sammen med andre. Representanten Flåtten har tatt opp de forslag han selv refererte. Det blir replikkordskifte. Avgrenset til 3 replikker. Første replikant Terje Aasland, deretter Alf Egil Holmelid. Ja, president, jeg tror jeg kan understreke overfor representanten Flåtten at dersom det skulle bli aktuelt å selge hele eller deler av selskapet, så tror jeg vi er enige om at komiteen vil legge til rette da for en rask saksbehandling, dersom det skulle være nødvendig. Og så har jeg lyst til å understreke at det er en forskjell på det å gi en salgsfullmakt og det å inngå et konvertibelt låneordning. Men jeg har behov for, siden jeg opplever representanten Flåtten som en særdeles kunnskapsrik person innenfor det forretningsmessige området, så ønsker jeg at han gjerne må utdype litt forholdet til det med kapitalutvidelsen og kapitaltilførselen i selskapet. Mener representanten Flåtten at selskapet uten kapitaltilførsel kan bevare de verdiene som er i selskapet i dag, og samtidig være attraktive for eventuelle framtidige kjøpere eller samarbeidspartnere? Flåtten. President, la meg først få takke for den overmåte sterke rosen av mine kvalifikasjoner. Det tror jeg kanskje er å ta litt hardt i. Men ja, president, jeg tror faktisk at det er mulig, og ville vært mulig med andre markedsmessige løsninger ganske kvikt. Ved for eksempel et delvis nedsalg, ved for eksempel en større opplåning, vel, det ville kostet noe mer i renter, men det ville lagt et mye sterkere press på selskapet og deres ansatte for å gjøre en innsats for å få selskapet på fote. Historien viser jo så langt at dette har jeg rett i. Altså forrige gang så sto man her og sa akkurat det samme, og utviklingen er negativ. Jeg tror vi må la markedskreftene komme inn på en helt annen måte. Jeg er helt overbevist om at det finnes en mengde investorer der ute som ser muligheter i dette selskapet. Alf Egil Holmelid.
til replikk. President, det er litt av det samme spørsmålet som tidligere replikant tok opp. Og det er gitt den situasjonen vi står i, så er det da spørsmål om å ha en aksjeemisjon eller ikke en aksjeemisjon. Og jeg vil gjerne at representanten Flåtten kunne si litt om han tror at det er mulig i dagens situasjon å ivareta statens sine verdier i selskapet hvis de sier nei til emisjon i dag. Svein Flåtten. President, jeg må også si til denne interpellanten at det er hyggelig å høre at man tillegger slike kunnskaper om det private investormarkedet, men ja, jeg tror det. Det er eksempler, mange eksempler, på at det tjenes penger i internasjonal luftfart, at man får selskaper til å lønne seg, at man får avkastning på kapitalen. Og det representanten Holmelid sier, er jo at man egentlig på den rødgrønne siden ikke har gjort noen vurderinger i det hele tatt av om dette var noe man forretningsmessig burde gjøre eller ei. Man har rett og slett sagt som så at vi har ingen andre ideer. Vi er bare nødt til å gjøre dette. Vi er i en nødsituasjon. Det er alt for defensivt, president.